I regel mest ille når jeg ikke er til stede og spiller. Som jeg sier, det slår jo ikke ned på alle. Jo, nei, jeg tror de tok tak på denne skytingen i dag. Det er jo sånn som det er situasjonen, vi kan ta den. Den situasjonen som jeg fikk på meg nå. Jeg bare spør hva spesifikt skal jeg gjøre i denne situasjonen her da, hvis vi går her i starten. Jeg får kjeft for det at jeg skyter Taser her. Dette, han skal til å sette seg i bilen. Til han der fyr. Så en som står, en annen som han samarbeider med. Men hvis vi går litt tilbake her da. Ja da. Så kommer tre stykk med taser. Går inn. Go. Ingen som skyter han med en gang. Tusen takk for raid, Mishta. Og tusen takk for raid, Doff, Dolly Doff. Stopp. Okay. Stå helt i ro da. Ikke taser du. Så vi starter mulighet for arpe. Down on your knees, motherfucker! Stopp! Vi begynner her, og så ser vi allerede at vi ser allerede nå at han begynner allerede å prøve å komme seg mot døra. Og så sier han, han har dårlig hjerteklaff, derfor så skyter man ikke. Da skyter man ikke, og vi holder oss egentlig fint fra det. Så da har han allerede lagt en arpe-scenario sånn at vi ikke kan skyte på han med tese. Greit, da gjør vi det ikke. Ja. Og så går han. Politiet ankommer, og så springer han helt plutselig ut av butikken. Da er jeg bare å spørre, hva skal vi gjøre? Jeg trenger kanskje ikke ta dekket der, men jeg vet at da, hvis han får mulighet til å komme inn her, så bare kjører han og går inn. Er lov det? Ja, det er sikkert lov å springe, men liksom, du sier du har dårlig hjerte. Men du har tre stykker som sikter på taser, pluss to politi som står der. Da bare springer vi ut av butikken. Er det god app da? Safety. Og så står det en kompis her borte i en plass. Der er det vel. Og venter på han. Og så hiver de seg i bil. Og så blir de sure når vi tar de. Å, helvete. Hvis ikke du stopper nå, så må vi teise! Se hvor mange sjanser vi gir han! Se hvor mange sjanser vi gir han! Han har sprunget i halvannet minutt ut forbi her. Og til slutt så skal han komme seg inn i den bilen som kommer der. Så tar vi dekko der. Jeg føler det er helt fair. Når de ikke gir noe arpe en vei, fuck it, da tar vi med andre veien. Og det, sånn har vi prioritet. Sånn har vi gjort det hele veien. Hvis ikke de gir oss noen ting, så gir ikke vi noe tilbake heller. Og hvis vi skal bli straffet for det, så får de begynne å ta det litt andre veien også. Hadde de gått tilbake to minutter her og sjekket, i stedet for å følge med på den rapporten som ble kommet inn på meg, om at jeg tar dekket. Hvis du bare ser dette her, så tenker du, ja, hva faen han bare skyter dekko? Men gå tilbake og se hvorfor jeg skyter dekko da. Jo, det jeg mener er helt bullshit her. Og så får jeg advarsel og 5 poeng. Det er helt forkastelig. Jeg synes jeg er rett og slett så uenig i den der. Det er sikkert andre situasjoner der det vært bedre. Vekterne får kun lov å se på. Ja, det er jo det vi har fått advarsel på nå da. Veldig søt noe streng, tenker du? Nei, jeg har ikke fått ban, jeg har bare fått advarsel 5 poeng, men... Jeg synes det er feil at vi skal få advarsel. Jeg mener at de skal få advarsel. For denne arpen de leverer der. Eller ikke leverer. Og så stikker de av. Det er ingen som skyter et taserskudd der. Før det er helt pushet til enden. Vi har ingenting å gjøre der. Hva skal vi gjøre? Da skal vi bare la de kjøre da. Det er det jeg mener som bullshit. Og så får vi... Og så er ikke vi flinke da, vi skal sikkert rapportere dette her inn. Men så rapporterer de inn, og så ser de den. Så ser de ifra... Uh.
ser de herfra. Så ser de dette her. Og det er dette som er blitt rapportert inn, mest sannsynlig. Og så får med kjeft. Det synes jeg er bullshit. Ja, de sitter 2 minutter bak i tid, og så har de skjønt hva som skjer her. Ja, jeg skyter dekket, så har de i hvert fall en mulighet til å komme seg vekk. Jeg vet jo ikke hva som skjer når jeg, med de andre når de går rundt, men jeg rekner med... Jeg er sikkert en av de som blir sagt for... Blir det ikke bedre, må jeg kaste dere det gjelder ut av kamikaze, og så vil dere bli Steff-mat etter det. Så bare bruk hodet litt. Da mener jeg, jeg rekner det at jeg ikke sier navnet en gang, er jo helt håpløs, for da vet jeg ikke mer hvem det gjelder. Er det jeg som må skru ned? Eller hvem er det som må skru ned? Jeg har som oftest ikke skutt taser. De gangene jeg er på folk, jeg skyter på kollegaer, jeg tar noen dekk, ja. Jeg tar på folk som ikke som bare springer, ja. Men hvis de er overuse av taser, da må de opp i ringa, altså. Jeg synes det er helt... Jeg synes det er piss. Rett og slett. Ja, i hvert fall, ja. Liv denne drittsaken. Den serveren er ikke dritt. Jeg synes bare det er feil måte å angripe denne saken på. Eller disse sakene på. Og at det mest ille når Mystics er ikke til stede, det er bullshit, jo. Det er bullshit. Nei, jeg fikk bare en advarsel, så skrev jeg. Og så jeg spurte spesifikt, hva ville dere gjort denne saken her? Hvis du går tilbake og ser. Jeg har ikke fått svar. Jeg kan ikke skjønne hvorfor Bjelke skulle få permer fra noe han har gjort. Han har jo bare 5 points fra før. Nei, det er ikke noe sånn problem. Jeg har ikke fått noe band, det er ikke det. Uno er ikke trash, det er helt feil. Men jeg føler bare dette her er litt... ja, jeg synes det er litt weird. Jeg synes det er litt piss. Slå ring om bjelken. Ja. Nei, du får gå litt... Får gå litt tilbake igjen. Jeg trenger ikke å ta det opp igjen en gang til. Det er så mye piss som skjedde andre veien at jeg... Ja, akkurat det der stusser jeg går på. Når Runar ikke er på, så kjører vi jo pengetransport. Og om det her er fra tidligere dag, når vi taser dekk, var det jo noe vi fikk lov fra politiet. Ja, det, ja, den situasjonen også. Det sa jo politiet. Ja, bare peis på, bare peis på. På den der en... på den andre bilen. Så den der en... sikkert borti her en plass. Det her er jo deres sak. Ja, den saken her. Den bilen der, det fikk jo vi bare gå med hjem, det sa politiet. Men jeg er helt sikker på at det er ganske mange som er sure for at de har klart å stoppe en del, selv om de bare får seg gjennom. Så jeg synes egentlig denne advar som har fått her er... For det første, så... Jeg vet jo ikke, det kan være noen som misbruker den veldig og går peis på. Det kan gå til enda, men hvis jeg til det er meg, så vil jeg gjerne vete at det er meg. Jeg har veldig lyst til å vete om det jeg er en av de der som risikerer å bli kastet ut. For hvis det er det, så føler jeg virkelig at de må begrunne det litt bedre. Og kanskje gå litt mer i dybden i de situasjonene det har vært. For det er... Jeg er helt uenig. Mm-mm-mm.
Men skal vi, sånn som når vi får den erpen, så vet jeg, skal vi bare la være da? Skal vi stikke vekk? Han i går kveld som krevde penger for at Steve Martin og Tønne hadde kjørt inn i han.